Hei, hei, folkens. Vi på plass I Fredriks julekjøkken. Jeg med Anders. Han holder ut. Vi har en herlig juleribbe som står I ovnen, men vi skal jo ikke bare spise ribbe. Vi må ha enda mer kjøtt. Ja, medisterkaker. Mm. Veldig godt. Medister deg. De kan vel smake, altså medisterkaker kan vel smake litt mer enn kun medisterdeig og salt og pepper. Ja. Jeg ser du har lagt fram litt godt her. Ja, her har vi diverse krydder. Mm-hmm. Ingefær, tørka, allehånde og nellik, litt muskatnøtt, og jeg også liker å ha litt hvitløk I. Bra. Og pepper. Og salt, ser jeg. Du har ganske mye salt. Ja, vi beregner, det her vel halvannen kilo, så vi beregner vel en... 5 teskjer med salt Riktig. Til den. Ja. Mm. Det, det noe rekkefølge på ting her? Ja, det viktig å starte med saltet for å binde deigen. Ja. Og la med den gå litt, den blir en seig masse. Ja. Mm. Kan ikke du sveive I gang maskina? Ja, det var veldig fint beregnet. Akkurat 5 teskjer. Selvfølgelig. Kun på TV. Ja. Da setter vi den I gang. Mm. Starter litt forsiktig, sånn at den ikke skvuper ut. Ja. Hvor lenge bør den stå da? Nei, det skal bli seig, så jeg vil tippe at den må gå I hvert fall I en 3-4 minutter. Ja. Kan man skru opp hastigheten litt etter hvert. Ja. Mm-hmm. Da har den gått 3-4 minutter. Ja. Da kan man tilsette... Det tørre, altså krydder, og potetmel. Riktig. Ta nøtta. Den sånn. Bare få det oppi. Veldig greit å ha alt klart sånn. Mm-hmm. Nå lukter det jul I stua. Veldig. Ja. Så pepper. Sånn. Setter den her. Vi setter den der. Og så det potetmelet. Der det cirka en 4 spiseskjer. Mm. Mm. Dette også for å binde. Muskatten, skal jeg ta det? Ja, muskatten må vi ikke glemme. Generøs. Du reist, du. Da mistet vi den. Skal vi se. Bra. Sånn. En halv muskatnøtt, cirka. Cirka en halv muskatnøtt. Med potetmel og medisterdeig. Ja, da det sett inn på, sakte. Så du får blandet seg ordentlig. Da det viktig å tilsette kald væske. Hvorfor må den være kald? Det viktig for at da, ellers vil den skille seg. Mhm. Alt fettet I deigen, ja. Så det viktig. Man kan også bruke vann, men godt med litt kremet smak. I, altså per halv kilo, hvor mye melk, cirka? Jeg vil starte med en desiliter først, og så går vi heller oppover. Jeg vil tippe 2,5 desiliter, kanskje 3. Ja. Det skal være en løs, litt sånn halvfast, løs halvfast masse. Bare være forsiktig. Så man godt sette opp Der tenker jeg den fin, ja. Bra. Mm. Sånn. Da gjelder det å fyre opp panna etter hvert. Da må vi fyre opp panna. Skal vi gjøre det? Skal vi steke de. Da medisterdeien ferdig. Vi har ryddet litt plass. Nå skal vi begynne å steke medisterkakene, og det vel ikke akkurat. Hjernekirurgi? Nei, det det ikke. Da vil den se sånn ut. Du kan også lage en litt løsere, men det her fint, synes jeg. En kopp med varmt vann, og en skje til hver. Ja, og en varm panne med en godt varm smør. Varm panne med godt med smør I. Man kan bruke olje også, men det ikke nødvendig. Nei. Så det jo
har litt forskjellig størrelse på det. Hvor lenge trenger en, oi, en medisterkake å steke cirka? Nei, man kan jo avslutte den i ovn, så man gir en god flate på begge sider, brune godt. Nå svarte du ikke på det jeg spurte deg om. Nei, hva spurte du om igjen? Jeg spurte hvor lenge bør den ligge i panna? Nei, cirka, skal vi se. Nå er panna veldig varm, så halvannet minutt på hver side. Ja. Før man kan avslutte den i ovnen. Ovnen. Eller ja, man kan ha den i en kjele med vann og trekke den. Ja. En 10-12 minutter. Ja. Sånn. Jeg lager en til, ja. Ja, gjør det. Det lukter jo veldig godt. Mhm. Da har medisterkakene fått et par minutter på hver side. Mm. Fin skorpe. Veldig fint. Ja, ser ut som på TV det her. Så er det inn i ovnen i cirka 10 minutter. Ja, 180 grader. Så er de ferdige. Mm. Veldig bra.